Det er ganske tøft, spennende, spesielt å se noen man beundrer i musikk. Sånn, ja. Mats Furøy lager også musikk. Det skjer hjemme på gutterommet i Tromsdalen. Musikk er det beste jeg vet. Jeg har alltid likt musikk. Jeg hører på musikk hele tiden nesten. Denne kvelden er det Idolet som skal få presentert det 14-åringen har laget. Jeg liker i hvert fall det du har gjort. Okay. Ja, men det setter jeg pris på. Mm. Det her begynner bra. Ja. Every time you look into the mirror, you see the same old you. We are always pretending to be someone else. We really want to be. I've been looking around in rooms, trying to fight. Ja, jeg synes det er veldig bra. Takk. Det er veldig bra. Det er i hvert fall veldig mye bedre enn det jeg har klart å stable for bedre enn jeg har gjort den. Are you fading away from me? I can't believe this happened again over it. Det, hvis du er liksom 14-15 og har laget dette på egen hånd, så er det veldig, veldig bra. Og det eneste rådet må være å fortsette å gjøre det, å jobbe. Ta så hardt som du har jobbet til nå, og så dobler du eller tripler du det. Ja, må få se den. Ja, jeg synger ikke på alle, men okay. Det er noen. Bare sånn. Skal jeg ta den og høre på den. Men det er i hvert fall veldig, veldig imponerende så langt. Takk. Så hvis du bare har holdt på i ett år, så får du absolutt gi det noen år til. Ja. Well done. Takk. Ok. Ha. Fikk lyst til å jobbe enda hardere, kanskje. Ja, prøve enda mer. Blir du den som neste gang blir å stå på scenen her? Ja. Håper det.